Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Jeg er jo søndag som vanlig, og jeg håper dere har hatt en fin helg. Jeg har vært på en åtte mils tur med min MS Super i går. Uheldigvis så klarte jeg å tryne noe kraftig, så hvis du har lyst til å se hvordan det tryningen feilen skjedde, så er det bare å sjekke ut videoen på mandag fordi det, det kommer ut da. Uansett, la oss starte med første spørsmål. Bohaba123 skriver:" Hei, ser du noen endring i navnet mitt?" Uh, jeg har kutta ut vekk norsk gaming. Heter du Bohaba123 norsk gaming? Det kan jeg ikke huske, men det er bra at du har tatt det vekk. Yay! Jonas Brønd skriver:" Kan du gi meg en shoutout?" Nå er det slik at jeg ikke gir så veldig mye shoutout, men for dere som ser på, ta og sjekk ut Jonas Brønd, hvis du liker det du ser. Så er det ta og, ta og du bare å like videoen og ta og apponner på han, så hadde han blitt glad. Diako Suleyn Mapoor, eller hvordan man uttaler Et seriøst spørsmål. Hva for viser du Du aldri kjæresten din til oss? Du nevner hun, men det vi får alle se hun. Hmm. Det handler litt mer om at uh, min kjæreste har ikke lyst til å vise, uh, vise seg sjøl på YouTube, så jeg må bare respektere det. Derfor kan du kanskje høre om hun, men ikke se hun henne, at hun vil være ammonym. Og den, den kan jeg forstå. Du har jo også et til spørsmål. Det står har du noen gang tenkt å ta lappen, spare litt penger, eller selge litt utstyr og ta beed savvy Så slipper du å bli plukket opp av folka hele tida. Det handler ikke om uh, at det handler ikke om Hva skal vi si Om jeg har førerkortet eller ikke. Førekort. De henter fordi vi er et team. De henter jo andre folk også som har billappen. Jeg trenger ikke selge noe for å få billappen. Jeg får det hvis jeg spør far, for vi har en deal der. Men akkurat sånn jeg bor i Oslo, så jeg trenger jo ikke billappen. Det er kjekt å ha billappen til alt kamautstyret, men når det kommer til akkurat det vi gjør for tida nå, så trenger vi egentlig bare én bil, og da blir vi hentet. Fordi vi kjører alle sammen dit. ikke sant? Det er jo ikke vits å komme opp med si, tre forskjellige biler når alle skal til et sted, ikke sant? Så der har du grunnen. Eskil skriver 'Er du adoptert?' Wow! Dette var veldig vanskelige ord, men ja, det er jeg. Krisbo skriver 'Hva syns om alle folkene som har 'place' i YouTube-navnene sine?' Jeg skjønner ikke helt hvorfor folk har sånn 'place' av norsk gaming eller norsk underholdning. Jeg skjønner ikke helt den greia. altså... Jeg føler at hvis man skal ha et YouTube-kanal, og YouTube-navn, så begynner man å ha litt unik navn. Sånn som så deg, f.eks. For for, du heter Krisbo, jeg heter uh, Skyvision Casper. Så Å ha sånn Plays og norsk gamingholdning jeg, jeg ser ikke helt den, altså. Kinimor B skriver ville du vært rik og ensom eller fattig og hatt folk med deg? Jeg tror jeg faktisk hadde lyst til å ha vært uh, fattig, vært fattig, men å ha hatt ha folk med meg.

Uh, hadde jeg da valgt å ta shout-out til alle linseluser Sånn gikk kort, så hadde jeg gjort det. Men siden sånn jeg har en par linseluser, så kommer jeg til å bruke en evig lang tid. Så det er jo bedre at jeg da egentlig ikke tar noe shout-out. Hvis jeg måtte velge, da, som du sier, så må jeg nok tatt uh, shout-out til én av linsene enn alle. Beklager. Men uh, jeg prøver ikke å ikke gi så mye shout-out, for det er ikke så veldig mye. Altså jeg tenker sånn, skal man ha subscribe pga. at en annen youtuber sier at andre skal gå og subscribe på en kanal, eller vil, vil du skaffe det sjøl? Sånn tenker jeg. Jons Jonas HD skriver Hva syns du om alle som skriver 'first'? Jeg skjønner ikke helt greia med first, men det er jo koselig å ha first. Det hjelper jo kommentarfeltet å gå ned, ikke at det er så veldig mye som skriver. Men det det er bare det at jeg har ikke noen formening igjen, jeg forstår ikke helt hvorfor folk skriver first og second og videre. videre. Jeg, jeg skjønner ikke det, men kanskje jeg skal begynne å ha med den som har first kommentaren med mest lik. Hvorfor ikke det? Ja, det hørtes bra ut først. Kommentar med like. Kanskje jeg skal begynne å ta med deg med i videoen. Det var alle spørsmål for i dag. Det var tydeligvis ikke så veldig mange som jeg trodde det var, men sånn er det. Det er jo fortsatt fint vær hos meg. Jeg håper det er fint vær hos dere. Så kos dere i det fine været. Gå ut og gjør et eller annet kult. Jeg tenkte å avslutte denne her Spør Kasper her. Lik videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper og ditt spørsmål. Og så snakkes vi. Ha, dəbra.